Det neste vi skal gjøre da, det å finne den virkelige temperaturen ut etter lavtrykksturbinen T3. Så da har vi temperatur korrigert for at turbinen har en viss virkningsgrad, at den ikke er ideell. Og det som det pleier, da setter vi opp at det reelle arbeidet ved LP, lavtrykksturbin, er lik CP ganget med delta T. Der i delta T så inngår nå den reelle temperatur T3, så det er lik CP T2 minus T3. Og løser vi det med hensyn på T3, så har vi at T3 er lik T2 minus arbeidet ved LP delt på CP. Og setter vi inn tallene våre, så har vi at det er 646,5, som var inngangstemperaturen, minus, og så må vi ha det reelle arbeidet som vi nettopp regnet ut. Det var 775,7 delt på varmekapasiteten, som er 2 kilojoule per kilo kelvin. Og vi får at det er 258,6 kelvin. Det er ikke fullt så galt som i stad, men det er fremdeles minusgrader. Det er ca. minus 15 grader Celsius, så det går jo ikke. Da har vi to måter å tenke på. Enten så kan man tenke sånn at her er det jo oppgitt at det skal være 45 grader, og da kan man bruke den oppgitte opplysningen og regne ut, ok, eller tenke etter at her må det ha skjedd en kondensasjon, vi har en blanding av damp og væske, og det forklarer forskjellen. Eventuelt så kunne man sett det at her er det 0,096 bars trykk. Hva er metningstemperaturen, eller om dere vil koketemperaturen til vann ved 0,096 bar? Ja, det er i hvert fall under 100. Koketemperaturen til vann ved 1 bars trykk er 100 grader, det vet dere. Sånn at det er et eller annet tall, en eller annen temperatur som er lavere enn 100 grader Celsius. Og da kan man gå inn i et termodynamisk diagram for vann, og så finne ut hvilken temperatur går grensen mellom gass- og væskeområdet ved det trykket 0,096 bar. Da kunne vi leste av 45 grader der. Så hvis det ikke hadde stått, så hadde det vært mulig å finne ut det fra et termodynamisk diagram. Det vi kan gjøre, og som det er spurt etter i oppgaven, det er hvor mye av dampen er det som kondenserer? Hvor stor andel? Ja. Jo, det er helt riktig. Jeg har egentlig fusket litt med fortegnene hele veien her. Og hvis vi gjør det sånn, så burde det egentlig stått sånn, og så burde den der vært et negativt tall. Men jeg har latt være å bruke fortegnskonvensjonene egentlig når jeg har regnet på det stykket her. Men alle arbeidene er egentlig negative. Det er helt rett. Og hvis du gjør det sånn, så får du fremdeles riktige svar, men da måtte du i de ligningene her også være litt mer stringent. Det er bra observert. Hvor stor andel av dampen kondenserer? Og hvis man skal regne på det, så kan vi tenke sånn at her har vi jo, vi skulle hatt minus 15 grader, men det har vi ikke, vi har 45 grader. Så da kan man tenke sånn at den varmen som går med til kondensering, det er den samme varmen som går med til oppvarming av
dampen fra den tenkte minus 15 grader temperaturen opp til 45 grader. Så da skriver vi det at Cp ganget med delta T, der delta T det lik minus 15, altså 45 minus 15 grader, sånn, 60 grader differens. Det lik den kondensasjonsvarmen, delta Watt H, ganget med Y kilogram damp som kondenserer til vann. Det litt sånn forenklet beregning, men det blir sånn cirka rett. Og da får vi altså at Y lik 2 kilogram per kelvin og kilojoule per kelvin og kilogram ganget med 60 kelvin temperaturdifferens delt på fordampningsvarmen som var 2400 kilojoule per kilogram damp. Da skal jeg ende opp med noe som i kilo per kilo damp her, og det blir 0,05 kilogram som kondenserer per kilogram damp. Dette litt en forenkling, for jeg har på en måte latet som at jeg fremdeles har all dampen her. Det ikke helt rett. Noe av det har gått over til væske, og da blir det litt andre forhold, men det blir sånn cirka. Så cirka 5% kondenserer. Neste vi skal se på, det samlet arbeid i dampturbinene. Og det ganske rett frem. W DT, DT for dampturbiner, W i høytryksturbinen, arbeidet pluss arbeidet i lavtryksturbinen. Og nå har vi regnet ut begge de. Den høytryksturbinen det var 311,1 kilojoule per kilogram damp. Og lavtryksturbinen det var 75,7 kilojoule per kilogram. Og vi får at det her til sammen 1087 kilojoule per kilogram. Og da kan vi regne ut hva blir virkningsgraden i dampturbindelen av anlegget. For å regne ut virkningsgrad så tar jeg det arbeidet jeg får ut. Det det arbeidet her, det greit. Og så deler jeg på det på den maksimale mengde energi som var tilgjengelig. Hva det for en energi? Og skal jeg dele det tallet der på for å få virkningsgraden?
men vilken energi är den? Hvor, det är ett tal vi har hatt på tavla, vilket tal? Ja. En till. Det ville ge, hvis jag delar på metan till förbränning, så ville det ge mig bidraget till hela anläggets virkningsgrad. Det är också ett intressant tal. Men nu önskar jag veta vad virkningsgraden till bara dampturbindelen. Ja. Ja, varmen som blir överförd till varmeväxlarna. Bra. Den är jag intresserad i. Så den varmen som blev tatt upp av väsken här tidigare. Det är alltså den varmen som blir överförd här, lik den varmen som blev avgitt av rökgasen. Så då får vi virkningsgraden är lik arbetet i dampturbinerna delt på Q, den varmemängden som blir överförd till dampturbinerna. Och då sätter vi in tal så var det alltså 1087 som vi regnar ut nu. Och så delt på den överförda varmemängden, den var 3368 regnar vi ut i förra timme. Bägge två i enhet kilojoul per kilogram damp. Og vi får at det er 0,323, altså 32,3% virkningsgrad. Hvor er resten av energien hen? Resten av den energien som kom inn her, og som ikke går ut der oppe som arbeid, hvor gikk den? I vann, ja. Den går ut här i kjølevannet. Bra. Da kan vi ta det spørsmålet du begynte å svare på. Virkningsgraden for hele prosessen. Virkningsgraden for hele den prosessen der. Gasskraftverket. Og da må vi tenke på basis igjen, og da tar vi igjen og regner på basis av 1 kilo metan. Og fra forrige gang så hadde vi at arbeidet som vi fikk ut i gassturbinen, WGT, gassturbin, den var lik 19200 kilojoule per kilogram metan. Og så har vi nå sett det at arbeidet i dampturbinen, det er lik, hvor var det jeg hadde her? 1087 kilojoule per kilogram damp. Da må vi gange det med antall kilo damp per kilo metan, ikke sant? Den regnet vi ut i forrige time. Den var 7,06 kilogram damp per kilogram metan. Da får jeg at det er lik 7674 kilojoule per kilogram
metan. Da har jeg et tall som som jeg kan addere med det tallet der. Og vi får dobbelt V total. Som altså lik dobbelt V gassturbin pluss dobbelt V dampturbin. 19.200 pluss 7.674. Er 26.874, står det i notatene mine, stemmer det? Ja, det ser ikke så verst ut. Kilojoule per kilogram metan. Da har vi kommet der hvor du ville. Nå kan vi dele på energimengden i metanet. For å få totalvirkningsgraden for hele anlegget. Så da har vi altså totalvirkningsgraden. Den lik det totale arbeidet. Delt på Q CH4 kaller jeg den, altså forbrenningsvarmen til metan, så det her forbrenningsvarmen til metan, som var et tall vi fikk oppgitt helt til å begynne med oppgaven. Så 26.874 delt på den forbrenningsvarmen, som var 50.125. Vi får en totalvirkningsgrad på 53,5%. Det er ikke like godt som et moderne gasskraftverk. Et moderne gasskraftverk kan ha stive 60% virkningsgrad. Grunnen til at vi får litt dårligere her er at vi bare har to dampturbiner. Det er ofte tre dampturbiner og litt triks med overheting av damp og sånt som gjør at vi får utnyttet varmen i røykgassen litt bedre enn det jeg får i det tilfellet her. En annen måte å få til enda mer effektive gasskraftverk er hvis man legger gasskraftverket enten i tilknytning til fjernvarmeanlegg for boligoppvarming, eller i tilknytning til en industri som trenger spillvarme ved de temperaturene vi kan levere her. Da får vi ut en enda bedre totalvirkningsgrad for anlegget. Spørsmål om beregningsoppgaven her? Nei, ikke flere enn de jeg har fått. Og da har jeg forklart at jeg har slumsa litt med fortegnene på arbeid, men det er helt rett som du sa at arbeid som tas ut skal være et negativt tall, og holder man seg stringent til det, og så hvordan vi setter opp temperaturer når vi skal regne ut entalpidifferanser og sånn, så blir det riktig allikevel. Resten av tiden skal jeg bruke til en liten oppsummering, hadde jeg tenkt. Minne dere litt om hva vi har jobbet med i faget her. Det er ikke alt som er med, som det står her. Men vi startet faget med gassteori. Ideell gass, PV lik NRT, den har vi brukt mye. Men vi har også sett på reelle gasser. Vi har vært inne og sett på fasediagram. Her er det et trykk mot
volumdiagram for en reell gass. Og vi får et sånt område der vi har en blanding av væske og gass. Kritisk punkt her oppe. Væske her. Gass her borte. Når vi har relativt lave trykk og relativt høye temperaturer, så gjelder ideell gasslov godt borte i det området her. Jo nærmere vi kommer væskeområdet, jo dårligere gjelder ideell gasslov. Og vi var inne på kritisk punkt, som er koordinatene til det punktet her på toppen av væske-gassområdet. Kritisk punkt, hvis vi får høyere trykk, høyere temperatur enn det som tilsvarer kritisk punkt, så har vi et superkritisk fluid. Da har vi hverken væske eller gass, men noe, et fluid med andre egenskaper. I stedet for å bruke ideell gasslov, så diskuterte vi noen andre tilstandsligninger. Det er noe som heter van der Waals tilstandsligning, der man fremdeles har vi P ganget med V, men til trykket så legger vi til et ledd som har med interaksjon, krefter mellom molekylene. Og så trekker vi fra på volumet et ledd som har med det volumet som hvert enkelt molekyl opptar. Og det er lik NRT fremdeles. Så i ideell gasslov så antar vi at hvert molekyl ikke har noe volum, det er bare et punkt. Og så antar vi at det ikke virker krefter mellom dem. Så det er forsøkt hensyntatt her. Kan man eventuelt innføre molart volum, lik volum delt på antall mol, få den på en litt annen form enn den samme ligningen. Og da blir A og B, de er konstanter som beskriver henholdsvis volumet hvert molekyl opptar, og tiltrekningskrefter mellom gassmolekylene, den B-en. Og da må man ha tabeller for hver gass med disse A-ene og B-ene for å kunne bruke den. Og van der Waals-ligningen er eksempel på en kubisk tilstandsligning. Det finnes mange forskjellige tilstandsligninger som stadig blir mer raffinerte og stadig passer virkelige gasser bedre enn det ideell gasslov gjør. En annen måte å forholde seg til reelle gasser på er å bruke noe som heter kompresjonsfaktor, som vi også pratet om. PV er lik Z ganget med NRT. Har vi en ideell gass, så er Z lik 1. For reelle gasser så avviker altså Z fra 1. Og da må man ha en tabell eller en graf eller et eller annet som gir Z for den gassen vi er interessert i ved det trykket og den temperaturen vi er interessert i. Jeg viste dere et sånt diagram som står i læreboka. Ja, så langt om gasser. Jeg skal ikke ta mer om det nå. Et veldig sentralt begrep i faget her er tilstandsfunksjoner. Og det er viktig for veldig mange av beregningene vi gjør. En tilstandsfunksjon, det var en funksjon eller variabel som bare avhenger av systemets tilstand og ikke veien som er gått. Eksempler på sånne tilstandsfunksjoner er trykk, temperatur, volum, masse, energi, entropi og ikke minst entalpi. Vi bruker dette masse når vi regner på entalpier og gipsenergi. Så grunnen til at jeg i dag, når vi regnet på eksempelet vårt, kunne late som at jeg fordampet væsken ved vannet ved 45 grader og så varmet opp den dampen fra 45 til 500 og hva det var, det er at entalpi er en tilstandsfunksjon. Så jeg kunne se helt bort fra hvordan det skjedde i virkeligheten. Jeg kunne bare velge meg en annen vei som førte fra start til mål. Og så blir det riktig. Det er styrken med tilstandsfunksjoner. Termodynamikkens lover. Første lov. Energi kan ikke skapes eller forbrukes, bare gå over i nye former. Og det er basisen for energibalansene vi setter opp i faget her. Vi setter opp at energien før er lik energien etter, pluss eller minus det som er tilført. Det kan være varme eller arbeid som er tilført eller tatt ut. Ja. Denne ligger på its learning allerede. Ja. Men ja, jeg la den ut morgenen i dag, så jeg skal ikke klandre deg for ikke å ha sett det.
trykkvolumarbeid for gasser. Det her utledet vi på tavla at det blir sånn, men arbeidet er altså lik minus integralet av trykket over volumendringen dv. Og da blir det ulike varianter av den ligningen som vi bruker med reversibelt arbeid og irreversibelt og så videre. Ja, men det gir grunnlaget for å se på arbeid på gasser. Indre energi og entalpi har vi stresset en del. Her er definisjonen på entalpi. H er lik indre energi pluss PV-arbeidet. Og da husker dere at den PV-en der, det er det trykket ganget som er omkring systemet, ganget med volumet til systemet. Så den indre energien, det er den energien som systemet ville ha hatt hvis det hadde vært i vakuum, for eksempel. Altså, det er selve den indre energien, kjemiske energien, termiske energien til systemet. PV kommer som tillegg fordi at systemet opptar et visst volum, omgitt av omgivelser som har et visst trykk. Det er jo entalpi vi regner mest med, fordi at vi alltid kjører reaksjonene våre i omgivelser som har et trykk. Men vær oppmerksom på hva definisjonen er på indre energi også. Og vi jobber veldig ofte med entalpi-endringer, delta H. Hvis delta H er mindre enn 0, så har vi for reaksjonen så har vi en eksoterm prosess. Systemet avgir varme til omgivelsene. Omvendt delta H større enn 0, endoterm prosess. Systemet tar opp varme fra omgivelsene. Men merk dere at både for eksoterme og endoterme reaksjoner, så er delta H lik 0 med mindre vi tilfører eller tar ut noe varme Q. Altså hvis det er sånn at systemet ikke avgir varme til omgivelsene, så er delta H lik 0. Også for eksoterm og endoterm reaksjoner. Har vi da en eksoterm reaksjon, så betyr det at stoffene våre er blitt varmere etter reaksjonen. Kjemisk energi har gått over til termisk energi, ikke sant? Delta H er lik 0. Men er det prosessen eksoterm avgir varme, så avtar delta H. Da vil det også si at vi har en Q som er negativ i det tilfellet der. En varmeveksler for eksempel som tar ut varme fra reaktoren. Varmekapasiteter bruker vi når vi skal regne. Og da husker dere vi har to, CV og CP. CV er, hvis vi regner ved konstant volum og definert som endringen i indre energi per endringen i temperatur. CP som vi bruker mer er endringen i entalpi per endring i temperatur, og da ved konstant trykk. Og de to for en ideell gass så henger de tett sammen. CP er lik CV pluss gasskonstanten R. For ikke ideelle stoffer så er det ikke en så enkel forbindelse mellom dem, men CP er større enn CV, det gjelder jevnt over. Det vil si for faste stoff og væsker så er de like, mer eller mindre. For gasser så er det en signifikant forskjell mellom dem. Ofte så antar vi at varmekapasiteten er konstant, det vil si uavhengig av temperaturen. Men som dere har sett i prosjektoppgavene så gjør vi ikke det alltid, og da kan vi oppgi CP eller CV som en funksjon av temperaturen, for eksempel en sånn kubisk funksjon som dette, men som dere som regnet på CO2-absorpsjon, så også at vi kunne ha andre funksjonsformer, som til dels kunne være ganske avanserte, men poenget er i hvert fall at CP kan være en temperaturfunksjon. Og da, hvis vi ser på et temperatursprang, vi skal regne ut integrale av CP over delta T, så må vi integrere denne temperaturfunksjonen, sånn som dere gjorde i prosjektet. Og disse A, B og C her, de må man da finne i tabellverk, eller eventuelt hvis vi driver med forskning på nye stoffer og sammensetninger. Vi må
måle og tilpasse energiendringen i forhold til temperaturendringen og finne disse konstantene. Termokemi, beregning av reaksjonsvarme fra standard dannelsesentalpi. Det som er aktuelt for dere er å bruke SI. Vær sikker på at dere er trygge på å slå opp i SI før eksamen. Finne varmekapasiteter og dannelsesentalpi og sånt som dere trenger for de viktigste stoffene. Bakgrunnen for hvordan vi regner er det som heter Hess lov, som sier at dersom en totalreaksjon kan skrives som summen av flere delreaksjoner, så er entalpiendringen for totalreaksjon lik summen av entalpiendringen for delreaksjonene. Det følger også av dette med at entalpi er en tilstandsfunksjon, ikke sant? Så vi kan betrakte en totalreaksjon som enkeltbidrag fra ulike deler. Når det gjelder stoffene som inngår i reaksjonen, så betyr det altså at vi kan se på entalpiendringen for hvert enkelt stoff, ikke sant? Og det er det vi gjør når vi regner ut den totale reaksjonsentalpien for en reaksjon, at vi summerer ut ifra hvor mye det endrer seg for hvert enkelt stoff, og hvor mange molekyler av hvert stoff som deltar i reaksjonen. Reaksjonsentalpiberegningene er også temperaturavhengig. Så hvis vi har en reaksjon, så er det jo sånn at endringen i entalpi, det er lik endringen for produkter minus det vi hadde for reaktanter. Men hvis vi ser på en annen temperatur enn standardtilstanden, så blir det altså entalpiendringen for hele reaksjonen lik entalpiendringen for stoffene ved 298. Og så får vi pluss et sånt varmekapasitetsledd der, ja, det burde stått delta R Cp her, sier jeg. Her er en trykkfeil i notatene mine, som du kan få inn. Ikke i dag. Og dere husker den delta R Cp, som er den vi har inne i ligningen her. Den framkommer ved at vi bruker de stoikiometriske koeffisientene i reaksjonsligningen og varmekapasiteten til hvert av stoffene, og så regner vi den ut på samme vis som vi regner ut delta R for entalpi, eller for gipsenergi, eller for hvilket som helst av disse andre. Så ligningen står her. Ja. Produkter og reaktanter. Endringen i varmekapasitetsprodukt minus reaktanter. Når vi har sett på reelle gasser, tilstandsdiagram, så har vi vært inne på det at for en reell gass, så vil en endring i trykk også føre til en endring i temperatur. Og det er det som kalles Joule-Thomson-effekten. Mens for en ideell gass, så vil en endring i trykk ikke føre til en endring i temperatur hvis vi bare avlaster over en ventil, hvis vi ikke tilfører eller tar ut noe arbeid eller varme. Så for ideell gass så er entalpiendringen alltid lik null ved en trykkendring, men den kan være både positiv og negativ, avhengig av trykkforskjellen for reelle gasser. Merk dere at hvis vi har en ren trykkavlastning, så både for ideell gass og reell gass, så er entalpien før lik entalpien etter. Hvis prosessen min ser ut som dette, her har vi en ventil.
gassen går gjennom. Her har vi H1, H2. Så H1 er alltid lik H2. Da er det ideell gass. Så er i tillegg T1 lik T2. For reell gass er T1 ikke lik T2, og det er det denne Joule-Thomson-effekten handler om. Og ofte er det sånn at det kjøles hvis man avlaster trykket. Så har vi tidlig i faget jobbet ganske mye med balanseprinsippet, og det er grunnlaget for veldig mye av faget, for både masse- og energibalansene. Der vi også ser på balanse mellom det som går inn, pluss det som er dannet, minus det som er tapt, er lik det som går ut. Eller her uttrykt som endringen i beholdningen, hvis man ser på beholdningen inne i systemet. Den er lik inn minus ut, pluss dannet minus tapt. Og veldig ofte så sier vi at endringen i beholdningen er lik null. Altså vi kjører med steady state, da er mengde som er inni her hele tiden lik null. Og da får vi den enklere formen at ut er lik inn pluss dannet minus tapt. Som regel er det sånn vi regner i dette faget. Fordi at vi har antatt at vi har steady state. Så det er det som står her. Hvis vi antar at vi har steady state, stasjonær prosess, da er det ingen akkumulering. Endringen i beholdningen med tiden er null. Ja, og beholdningen, det kan være antall mol, antall kilo, entalpi i systemet, hva det nå måtte være. Vi får at ut er lik inn, pluss det som er dannet, minus det som er tapt. Dannet og tapt, hvis det er energi det er snakk om, så finnes jo ikke disse. Det dannes ikke noe, og det tapes ikke noe. Men vi kan føre energi inn til systemet, eller ut av systemet på ulike slags vis. De kan følge massestrømmene som entalpi, eller det kan være snakk om arbeid eller varme. Er det snakk om mol dette, så kan det både dannes og tapes. Er det snakk om kilo, masse? Masse kan ikke dannes eller tapes totalt sett, men vi kan selvfølgelig endre antall kilo oksygen hvis det forbrukes i en reaksjon og blir til noe annet. Ikke sant? Så da er det tapt, det er det som er forbrukt i reaksjonen. Og for å kunne regne på dette, så må vi tegne opp kontrollvolum, sånn at ukjente størrelser kan beregnes. Sånn som det her. For eksempel, vi kan se på totalsystemet. Inn her pluss inn der er lik ut der pluss ut der. Pluss eventuelt dannet, minus eventuelt tapt i reaksjon. Og vi kan se på en del av prosessen. Her for eksempel. Da får vi litt andre systemgrenser. Ser vi nå på energi, så kan vi ha entalpi der, pluss varme tilført der, pluss entalpi der, er lik entalpi ut der. Og det gjelder å sette disse grensene sånn at man kan komme videre og løse oppgaven. Ops. Kan systemet løses? Det kan man sjekke. Vi trenger like mange ligninger som vi har ukjente, for det første. Og da kan vi se til hvor mange uavhengige massebalanser kan vi sette opp. Det var en for hver komponent, for hvert kontrollvolum. Komponent, det var for eksempel antall ulike kjemiske stoff, husker dere. En uavhengig massebalanse for hver. Vi kan bruke totalbalansen, og i så fall så må vi kutte ut en av komponentbalansene, så vi ikke overbestemmer systemet. Så kan vi sette opp en energibalanse for hver enhet. Vi bruker de kjemiske reaksjonene. De har en viss støkiometri. Det kan være opplysninger om kjemisk likevekt i oppgaven. Og så er det spesifikasjoner som vi har fått oppgitt. Sammensetning av føde. Hvis vi har noen splitter, hva er splittfraksjonene? Temperaturer, produkter, enhet. Det er mye forskjellig som kan være oppgitt. Det kan være fysikalske egenskaper og lover, for eksempel ideell gasslov. Faselover, molfraksjoner og væskefraksjoner som skal summere til en.
Så det viktig å lese oppgavene nøye når man skal finne ut om det kan løses og hva slags strategi man skal velge. Og det får dere drilla på hvis dere går gjennom litt gamle eksamenssett. De ligger jo på It's Learning og løsningsforslag. Kjemiske reaksjoner. Husker vi definerte omsetningsgrad som fraksjonen av komponent A som forbrukt eller omsatt i reaksjon, altså antall mol A reagert, delt på mol som tilført systemet. Og ikke minst reaksjonsomfang, som vi bruker skikkelig mye, og den bruker vi som variabel i massebalansen, husker dere. For hver komponent så går den der i kien inn. Og det var mol av komponent dannet ved en reaksjon J, J-en som indeks der, delt på den stekiometriske koeffisienten fra reaksjonsligninga. Og de her henger jo sammen. Jeg skal ikke gå gjennom det om igjen, men dere ser det i notaten og i læreboka. Og vi hadde også definisjoner av selektivitet og utbytte. Husk det at til eksamen så har dere lov til å ha med dere, om jeg minns rett, 2A4 ark med notater. Der kan dere skrive absolutt hva dere vil, for eksempel disse formlene. Men dere må jo kunne det som står der, så dere skjønner når dere skal bruke det. Det er forståelse jeg interessert i på eksamen. Du kan skrive på begge sider av de arkene hvis dere vil. Har du noen spørsmål? Ja? To ark med fire for og bakside. Ja. Ja. De som er litt kjappe i hodet, så blir det det. Ja. Energibalanser, samme system, litt enklere egentlig. Og husk at vi regner med ulike energiformer, men det koker jo veldig ofte ned til entalpibalanser for oss, den formen her. Og tror jeg er ved vei oss enda, er jeg det? Ja. Jeg kom ikke helt igjennom i dag, men vi kan kikke litt mer på det der når jeg har siste time. Det ligger på It's Learning som et sammendrag. Er det spørsmål nå, før vi tar eksamensperiode? Ja. Er det noe som er tatt ut av pensum, som vi skal bare drive og gjøre hvis vi ser gamle eksamenset? Ja, det er det. Det er særlig én ting som er tatt ut av pensum i forhold til tidligere år, og det er noe som heter eksergi fra kapittel 8. Jeg skal legge en oppdatert pensumliste på It's Learning, som angir hvilke deler av læreboka som pensum. Men i forhold til tidligere så er det altså eksergi som nå ute. Og så har jeg lagt litt mer vekt på indre energi i år enn tidligere år. Men uten at det har tilkommet noen nye pensumsider, jeg har bare brukt litt mer tid på akkurat den biten av pensum. Andre spørsmål? Nei? Ok, ja. Det er typisk tre eller fire hovedoppgaver som hver igjen består av en tre-fire smådeler med en viss intern sammenheng. Men jeg prøver å utforme det sånn at du ikke er avhengig av å ha løst oppgave A for å få til oppgave B. Noen ganger så hender det at du må gjøre en antakelse i oppgave B for å komme videre. Men du skal kunne gå videre uten å ha klart første del. Da. Og formatet på eksamen blir som tidligere år. Det blir ingen revolusjoner. Ok, takk for det.